Du, dere møtte Astor, ikke en, men to. Ja, Astor 2. Ja, i forrige veke, ja. I sjette divisjon, med en for kvelden sprudlende Johannes Høstflot Klæbo. La oss se på et par klipp herfra. Kanskje du kan ta oss litt gjennom det, Petter? Ja, her har vi en viktig spiller. Her går det fort. Der jo... Nei, den jeg har litt, jeg litt heldig der også. Ja, han er det, jeg er det, men det er bra gjort. Ja, det er veldig bra gjort. Ja, ja. Men han har jo ballen i tillegg. Ja, ja. Men jeg skal vi si at du er sliten. Nå begynner jeg å bli stiv. Men han jo var sliten, du ser han spelt opp på han der. Ja, ja. Der, ja. Men, oi! Oi, heisann! Oi, oi! Der er fysikk. Ja, det er vanskelig å skrupe for det. Han har sånn Gary Mabbett-aktig stil der. Ja. Og så har vi en flott duell. Her kan vi... ja, der er jeg. Jeg har vært på et langt returløp der også, da, fra etter et innkast der. Så jeg, der er jeg sliten. Men bare, altså, men hva, er det nikkers eller strømpebuks, eller hva det er? Jeg er litt... jeg synes jeg ikke hører her. Nei, jeg er litt usikker på den selv. Her, ja, da ble vi brutt. Ja. Greit å drible som bakerste mann. Og det er Klæbo selv, ja. Ja. Klæbo.